Hei, Petter er tilbake etter en lang... Ja. Vandring. Penis. Og der er vi i gang, ja. Der har jeg ødelagt hele playthroughen, liksom. Petter, du begynner å se den første nye episoden og tenke bare sånn... nope. Nei, kødde du, Arne. Selvfølgelig. Her, hva? Kanskje jeg klarer en episode uten å ha knappene riktig. Nei. Vi må i alle fall starte Gamecuben på nytt igjen, altså kontrollerprofilen er satt feil. Ja, vi har jo bare nettopp sagt hallo. Ja. Blip! Da er vi her, tror jeg. Ja. Vi har vært med det fra i sted, kanskje? Jeg vet ikke. Det ble sikkert, ja, vi slipper å si hei igjen. Ja. Men velkommen tilbake, da. Ja. Nå er vi in the gang. Og så har vi med en pettjeie. Ja, pettjeie er noe, ja. Men dere har sagt det, jeg har aldri sagt at penisen min er lang, eller hva det var jeg sa. Det sa du ikke. Hva var det jeg sa da? Jeg sa noe om penis. Ja. Du er tilbake etter en lang penis, sant? Ja, lang penis. Hva var det, altså, det var det jeg sa? Ja. At det var det jeg sa at jeg sa? Nei. Å nei. Nei, hva? Det er på tide med moroheten her. Der var det liksom sånn... This is what this is. Yes. Jeg bare er her, jeg. Ja. Jeg trodde ikke du er spaken en gang. Hæ? Nei, du skal få lov det. Da kommer vi ikke når det er å spille her. Ja. Nei, men det går an til å komme seg forbi, så tror jeg. Ikke nei. Her gjør det i hvert fall litt. Nei! Er du redd for litt blåe blubber? Ja, nei, med one hit and kill. Nesten, ikke helt one hit da, men... Vet jeg det? Nei. Kanskje det tar to sekunder da? Jeg liker at du har så krystallklart bilde at du ser dere hvite greiene rundt Samus. At det ser som en boble i stedet for at det bare er litt lys. Åh, jeg ser det? Ja. Hvilken er det? Øverst? Ok. Kanskje hvis du har tatt feil? Da har det sikkert kommet ut noe over her. Åja, sånn fiende og sneaky bastards. Det er noen... Der, ja, for eksempel. Men husk på når du skyter på dem at du på en måte fryser dem. Der, ja. Alright. Du begynte med den, og så bare kom det på at nei, men jeg liker jo ikke den sangen. Hvor skal jeg? Oi. Helvete. Refleksene er på... Åja, er det den her som er litt så morsom? Hva heter serien her, Rasmus? Ja. Den heter No... No, thank you. That's right, no, thank you. Oi. Blup, blup, blup. Nei, her lager rar lyd. Ja. Det høres litt annet. Ja. Kanskje det går an å skru ned på opptaket. Det blir så morsomt, han. Yes. Shave room, Petty. Shave room. As we speak, så driver vi og går gjennom, eller nei, altså i disse dager så driver vi og går gjennom... Metroid Zero Mission gjennom spillingen til meg og Petter fra faktisk 3 år siden. Og prøve, bare for loks skyld, å få til en best of video fra det. Eller jeg har ikke begynt å redigere enda, så det skal skje gjennom alt og skrive ned. Når det er ting som er verdt å sjekke videre på. Så det går sikkert an å lage et eller annet med det, men du må skje gjennom mye skit før den tid, altså. Ja. For det er sånn, så vidt jeg husker, så er det bare de 3 siste episoderne som er... Ja, det var kanskje det du mente med at det er noe funky med den ene der. Her må vi... Vi skal ikke ha tak i energy tanken nå, da. Men det var ikke den her som var sånn fiende, var det? Jeg tror ikke det, nei. Oi, du skal... Men skal jeg på andre siden her, eller? Jeg tror det. Ellers skal du rett ned der. Nei, du skal der, ja. En eller annen plass. Der, ja. Oh, worst enemy! Yes! Yeah. Det er jo dem der som er verst i spillet da. Ja, de kommer seg forbi. Skru av spillet jo, men vi treffer dem. Ja. Ja, nei, så jeg driver og går gjennom Metroid Zero Mission-serien. Kan det her, kanskje? Vent da. Ja, det var sånn super-duper bomb. Jeg liker at jeg kaller ting så uoffisielt i spillet, for jeg vet ikke hva ting egentlig heter, så jeg bare kaller det sånn super-duper bomb og sånn. Det er jo hun Parasite Samus. Parasamus. Jeg husker jeg var så creepy. Jeg hadde mareritt om der. Da jeg var liten så husker jeg at jeg drømte at jeg fulgte krabba nedi der.
Og liksom sa X kom og liksom dro meg ut etter foten sånn. Mm. Fette creepy. Og etter hvert så pleide jeg å liksom leke meg litt her sånn. Fordi hvis du skyter på deg så kommer jeg jo tilbake og klikker helt sånn. Shit. Jeg husker... Det er ikke bra. Jeg husker det fra når jeg har spilt det her. Jeg har ikke spilt igjennom det dessverre, men jeg har... kommet ganske langt til det. Mm. Og hver gang hun dukket opp så fikk jeg sånn... det var en ekkel følelse liksom. Ja. Og jeg spilte jo lenge etter det kom, så det er jo ikke mange år siden jeg spilte det første gangen. Nei. Så selv nå så er det fortsatt, det har den creepy viben enda. Ja. Det er noe som er litt sånn ekkelt med at du... Du spiller kjempe... Den er jo ikke noe ofte du spiller. Nei. Men det er litt sånn... Men det er det som gjør det. Ja. Det er det som gjør det creepy, tror jeg. Ja, du glemmer av at den eksisterer, så bare ja. Plutselig så bare... Oh, shit! Plutselig duker opp og bare... Oh my... Mm. Spesielt når du skal begynne å springe fra. Angående den følelsen der, tror jeg jeg kjente å kjenne... Jeg kjenner jo ganske mye på noe faktisk, siden her er jo... Ganske jævlig del av spillet også. Men det at vi spiller med... Fucking 99 liv. Ja. Åh, Gud... Jeg er så freaked out nå liksom. Nå har vi nettopp startet, sånn at, ja. Men han her må jo lure med deg et sted. Har vi noen valg? Hvis du står bort på der, kanskje hvis du skyter bort... Litt sånn, sånn ja. Oi. Her var noe rart. Oi. Oh. Sånn ble det. Lucky bee. Nice. Lucky bee. Ja, altså det jeg snakket om Metroid Zero Mission skjer gjennom den og sånn. Jeg hadde vel en eller annen segway inn dit, men den er jo lang gang nå. Ja. Men det er nå bare å... Ja, ja, nice. Det var... Det er crazy shit, ass. Oi! Det er et virus, og de får laste ned shit. Fuck you. Men... et virus som... Et fysisk virus som likevel fungerer litt som et datavirus. Kos deg, Rasmus. Ja, det her... Ja. Det blir jo den lyden, da! Det blir ikke bra. Men sånn, hva gjør man her, da? Dør? Ja. Apparently. Men hva faen? How the shit... Du er nødt til å bruke ladeoppskudd på den. Åja. Det her blir jævlig, sånn. Ja. Det der blir koselig. Folkens, dere som sitter hjemme i stua deres, går så glipp av Rasmus... Altså, hele kroppen hans twitcher når han spiller. Jeg bare sånn... Ja, det blir hardt, altså. Ja. Åh, det er så funnig å se det her faktisk i real life, og ikke bare i redigering. Ja. Ja, men det er virkelig nervøs når ja, det kommer til sånn shit sånn her. Det er det. Så jeg forstår det. Jeg forstår. Der var 69 av livene dine bort. Ja, jeg bare... Hurry up and get this nonsense out of here. Altså, jeg klager ikke på, altså, Samus i BH og truse med flere ganger, altså. Ja, det var jo en sånn ting fra... Mr. Grease. Fra Zero Mission-serien. Ja, hvor jeg snakket om det, og du bare sånn, du er pedofil. Nei, jeg er nekrofil. Nekrofil, sorry, nekrofil. Og jeg er bare sånn, what, nekrofil, why? Fordi hun er død når du sier ur, liksom. Ja, men det... Ja, sånn, ja. Og så sier du nei, men så... Jo. Nei, fordi at du er nekrofil hvis du tenner på at hun er død. Ja. Og det gjør jeg jo ikke. Nei, så da er jeg jo ikke nekrofil, da, din dust. Nei, du, Peter, du kan ikke kalle meg sånn, og forvente at folk ikke synes at du er en dust. Du må ikke høre så real ut når du kaller meg dust. Jeg høres akkurat så real ut som jeg vil, for det kan godt være at jeg var real. For real? Har du tenkt på det, kanskje? Hæ? Nei, slutt. Nei, der er du, ja! Nei! Åh, shit! Rasting. Så går vi rundt om en stor grønn blob. Stor grønn blob. Stor grønn blob. Så går vi rundt om en stor grønn blob. Tidlig en... Nei, det er ikke tidlig engang, så det... Det var jo twist. Hæ? Bare sånn for min eget ordens skyld. Hva da? Åh, oh, jeg river alt bare for å se på klokka. Den er 7:30. Hold å se. Ja, det er ikke så galt. Åh, men! Dude, vi spiste faen meg god burger i sted, ass. The Burg. Ja, det må jeg fortelle. The Burg is real. The Burg is so real. Fra... Men Odin feiger ut og spiser pizza i stedet. Naboen, vet du. Nabospesial! Ja, den er jævla naboen. Han lurer seg inn i alt, til og med pizza bakeriet.
Hei, hørne. Hva faen? Hei. Shit, ass. Shit, ass. Hei. Overalt, liksom. Bare snik seg inn i naboen. Er det nok gul? Fann mange linsene der. Dish! Bang! Puff! Wow, det var en kule superpowers. Jeg bare skyter linsene dine sånn kult. Det blir litt sånn sånn der, hva heter den? Bare spredt ut fra øynene dine. Det er jo et Famicom-spill, eller hva heter det? Zombie Nation på NES. Ok. Når du er et sånt samurai-hode som flyger ja, i downtown wow. LA eller noe sånt der, og skyter øynene dine på huset som eksploderer. Ah, right up my alley, altså. Han her, den her er jo jævlig. Ja. Sånn, han endrer jo ikke måten han flyr på, med mindre du treffer spesifikt på han, liksom. Mm. Og så er det sånn creepy ansikt i bakgrunnen. Og så er det at du ser liksom... Nei, wow! Shit. Og så er det at du ser de små kulene som snurrer rundt den, vet du. Mm. Ned, langt nedpå her, du står og venter på at den kommer opp fra høyre. Plutselig kommer den bak den. Det er litt creepy, ekkel pattern på han. Ja, altså, han akselererer jo så jævlig også, vet du, at du har ikke sjans hvis han har... brukt god tid offscreen til å faktisk komme seg nærme deg. Ja. Jeg liker ikke han, ja. Han er slem, synes jeg. Ja. Der har du det. Slu, liten jævel. Så må vi gjennom så mye gugg før vi kommer til den gangen nå. Jeg synes han bossen skulle ha kulere bossmusikk, da. Ja, jeg likte å jamme ut den der undervannsbossen, deres. Ja. Det var dritkul theme. Ja. Jeg husker dere nevnte først, og var sånn, å damn, musikken her er dritkul. Så sitter jeg og tenker sånn, ja, ja, sikkert, liksom. Og så kommer musikken der bare, damn! Instantly ferdig på YouTube og søker opp remixer, liksom. Ja, ja, den der er skikkelig kjempe. Det var dritkul. Å, shit. Det var sånn Shantae Epic Battle musikk, liksom. Jev ting. Nei, din... Åh, altså, det gjør det siste, ja. Faen! Du blir så fette irritert på han, vet du. Der er han nydelig. Oh, bare stå på der, Rasmus. Nei! Åh! Åh! Faen. Der fikk du jo inn ganske mange bra skudd, da. Ja. Det var noe nerdy ting der, jo. Nerdy ting. Faen, er det tingen her? Åh, den ser jo ut som kreft. Det var litt sånn nerd-spasms. Den gir meg kreft. Åh. Oh. Hei, telefon. Nei, telefon, det var en PC. Ja, vel. Oh. Det går bra. Ja, det går bra. Nei! Dritbra. Nei, det gikk bra. Nei! Altså, det at du tar den og skal skyte den, så skyter du ut en annen år. Åh, oh, Jesus. Åh, det der var... Åh, jeg fikk egentlig helt meg i vaga så forrige, ass. Åh, hvor galt, da. Ja, det går bra. Det er sånn, nei! Livet, liksom. My life is over. Det er ganske hardt, Nio, det er fuck you. Fuck you. Jeg ser deg, du ser meg, ingenting er bra lenger. Nei! Jeg liker bakgrunnen her, da, Odin. Ja, skal ikke la en sånn... Det er sånn skummelt ansikt, nesten. Skal vi ha en to timers podcast om bakgrunnen her, Odin? Det kan jeg. Det synes jeg vi burde gjøre, altså. Om de kule bakgrunnen på din Metroid. Jeg har lyst på det, hva? Nå skal du sitte der jeg sitter og gjør det jeg gjør. Hæ? Men sitt der. Så jeg tar vi? Ja. Vil du ikke pette fra? Nei. Nei? Nei. Så blir det sånn skjelmestand. Nei! Nei, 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 nei. Ikke litt engang, ikke i nærheten. Å, nei, nei, nei. Jeg ringer hele mormor og henter hun før jeg spiller her, altså. Fy faen. Nei, det er mormor. Nei, det er mormor. Det tror jeg har vært ganske funnet å ha sett mor og mor spille. Nei, nei. Nei, ikke litt engang. Hva som egentlig foregår nå? Nei. Det er så rar av og til, det er så sykt. Nei, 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 ikke litt. Ikke litt, nei. Nei, nei, nei. Bang! Men nå? Bing, bang, boom! Sånn informasjon, Rasmus, hvis du skal si noe viktig nå, så roper du litt høyt. Ok. Men hvis du ikke sier noe viktig, så kan du mumle som du vil. Ok. Jeg prøver nå å komme på det minst viktige jeg har opplevd det siste. Minst viktige, bare for at du slipper å rope. Nei, sånn at jeg skal rope det. Ah, ah, okay, shit! Åh! Okay. Oh!
Jeg hadde faktisk en kjempestor kvise på kneet mitt her i forrige års. Hva sa du? Jeg hadde en kjempestor kvise på kneet mitt her i forrige års. For real? Ja. What? Det er klart jeg satt meg som mål, Peter, og faktisk finne den minst viktige. Så bra. Jeg er så stolt, jeg. Takk, Peter. Det er så bra at du satt pris på meg. Jeg tenker ingenting. Og min meghet. Og din deghet. Ja, altså, jeg kommer jo hit cirka hver helg, da, så ille kan det jo ikke være. Er det sånn Stockholm-syndrom? Probably. Det er ikke... Skje, altså, du jo... Nei! Fuck! Tenkte jeg skulle liksom... ta den med bomba, og så ble det... Nei. Han var for sterk, men lille... Jeg har vært lenge til å overraske meg at det der ikke gikk da. Ja, vet du hva, det var surt. Det... Ja, altså, jeg laget jo lyden til den at den dødde. Så ja. Sikker var jeg på at du klarte liksom. Det var det blablabla, og så var det du som dødde liksom. Motherfucker! Looking for trouble, look no further. For sånn nesten en gassmelyd når du dreper det, bare Jeg må prøve en gang til før vi runder av episoden vår. Ja, en gang til. Runder av? Du tror ikke over halvparten av det her blir klippet bort, altså? Over halvparten av det her? Er det gullet? Altså, det som har skjedd de siste par minutterne er gullet, ja. Men du prøvde sikkert fem ganger på den her uten at vi sa noe kult, altså. Så jeg tror vi i hvert fall skal ta opp til 20 før vi slutter. Du skal få lov til å sell yourself short, men ikke ta med meg Odin i dragsuget. Åh, kom igjen nå. Det er jo crazy. Så har du kanskje lurt deg. Lurt inn i en sånn semi-relaterbar life pattern. Life pattern. The pattern of a Metroid Fusion dingsaboms. It's the circle of life. Oi, oi. Nei! Nei, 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 nei! Nei, nei, nei! Good job. Nei, ok, good. Du må ta over. Yes. Etterpå. Ja. Runger vi av, eller? Vi kan ta av mer enn dette her, synes jeg, altså. Synes du det? Ja, det er trist. Vi har jo en masse av det start på starten, kanskje. Litt av det. Masse? Det var... 1 minutt, eller noe sånt? Nei, det var ikke 1 minutt. Men altså, det var på 17 minutter, da. Ja. 18 minutter. Ja vel, hvis du er så gira, slapp av da. Men det er ok. Folk må jo få lov til å få sjansen til å kjede seg litt i mellom actionen da. Ok. Ja da. Ok. Bare vær sånn ok.